er en svær racerbåt med toppfart opp mot 60 knop. Vi har vært ute og prøvekjørt. Vi har vært opp til 53 knop. Vi kjørte I 50 knop cirka I 1 meter bølger. Gikk som en kule. Båten en, I et voksende marked innenfor båtbransjen, nemlig jolder til superjotter. Stadig flere superjotteiere kjøper raske motorbåter, så de kan komme fort inn og ut I havn. Dette her en, det vi kaller en chase boat, hvor eieren har en superjott I Saint-Tropez, blir hentet på flyplassen I Nis og kjørt til Saint-Tropez med denne båten her. Og den lei av livet med alle mannskapene ombord på superjotten, så tar han seg en tur ut og blir bort med denne.